Ja. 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 Morten hadde glemt å skru en oljekorker. Ja, kommer snart. Bjørn Einar André kommer snart. Fin hund. Veldig koselig. Fy faen, noe lekkert. Montella? Ja? Passa litt. Det er moro å bygge. Du ser jo ikke en dritt i den der linsa der. Inni her? Her også er det fin skavbjørn den der. Ja, veldig. Kom her! Storm!